Og der vi I gang. Sekundene går I hvert fall. To har ikke så hastverk med å få denne kampen I gang. Isaksen bruker psykologien mot Daniel her. Men det var noe med Daniel at jo surere han blir, jo bedre blir han nå, så jeg vet ikke om det hjelp. De kjenner jo hverandre veldig godt, de her to. Daniel var jo en av Isaksens aller første læregutter. Spørsmålet om læregutten har overgått mesteren nå, det vil vi få svar på I slutten av kampen her. Og det Isaksen som går til angrep. Han lar ikke Daniel komme seg på beina igjen. Daniel krabber rundt nesten hele ringen faktisk. For en uppercut der. Ja, det ikke mange som klarer å uppercutte motstanderen sin sånn at han lander på hodet, men det klarer altså Isaksen to ganger her. Forventer jo mer av at Norgesmesteren skal være med litt rammer, men det altså Isaksen som har full kontroll her. Oi, og smelter hodet til Daniel Sebastian ned I matta. Der altså. Der står han der. Dette var ufint, Isaksen. Ja, det vet du det. Dette var ufint. Hvis du skal vinne, så vil jeg gjerne se det bedre enn dette her. Nå har du anledningen til å vinne fair og square, Isaksen. Ja, han får en alvarsel. Han får en alvarsel. Power slam. Og så grepe, I tillegg til at det showet. Og pannekaka. Ja, det var faktisk en power slam som kom rett ut når Daniel kom ut fra repet, faktisk. Ny pannekake på vei fra Isaksen. Daniel har faktisk ikke sluppet til med et eneste angrep I denne kampen hittil, så... Veldig ensidig. Ja, jeg lurer på hva som... Snap suplex. Sånn så vi for så vidt også tendensen med Bjørn Sem mot Daniel på kongen på høyen. Da var det mye Bjørn altså I begynnelsen, men Daniel har alltid nevnet til å komme på slutten. Ja, men han bør vel egentlig... Selv om han har den evnen, så kan det jo være lurer å faktisk være I aggressoren I starten, altså. Der, ja. Nei, det løper rett inn I OB. Vi ser hvor vi springer. Daniel, du trengte kanskje bare dette for å komme I gang. Prøv på en dropkick der, han blir fanget, og det en slingshot, eller det var, nei, en giant swing. Ja, setter opp tempo på Daniel, men kanskje ikke akkurat I den retningen han vil. Nei, det gjør ikke så mye skade sånn sett, men Daniel blir jo svimmel. Det vanskelig å komme seg opp beina etter en sånn danse, for at du jo så svimmel I huet. Ja, ikke sant. Isaksen bruker repene til sin fordel, men det ikke lov, altså, Isaksen. Hva dette her nå? Markus Lex skulle telt. Oi. Det blir en dratt resolutt ned I betonggolvet der. Det var en vanvittig brått, jo. Du så jo det, han traff jo med skallen, med panna rett ned I ringhjørnet, eller ringkanten her, og det pur metall, mine damer her. Altså, det stål. En 5 meter stålbjelke. Det ikke mange måneder siden Daniel fikk en hjernehuselse I ringen. Spørsmålet om han har kommet seg helt etter henne. Ja. Nei, han ser bra med Vilmer, det tillates ikke her. Oi. Dette ufint spill, men få nå denne kampen din I ringen da. Du kan bare vinne ved å pinne Daniel I ringen, vet du, Isaksen. Ja. Ja, med sin stol da. Hva gjør Markus Lex? Telles det nå?
Ja. Isaksen bryter den tellingen. Close line på stolen och igen så går Daniel med hodet först I bakken alltså. Detta betonggolvet på kanonhallen har fått grunde idag. Jag hoppas inte vi har ödelagt rygg eller skuldre på disse som har deltagit för I dag så har det varit grundig mycket. Få den kampen in I ringen. Ja, det var så fint. Isaksen på vei inn I repen der, men DDT. Nå det noen av damene vi ser her. Snap med. Sett den opp for et dropkick. Nå begynner Daniel å få opp det tempo. Det tempo han kan, vet du. Det tempo han kjempebra. Han så dette her. Ja. Det ikke Norges mester for ingenting. Neckbreaker. Og så går den ikke for pin, men han går for å kvele pusten ut av Isaksen, og nå dommen på Motel. Slettes ikke fint. Daniel Sebastian bedårer sin unnskyld, men han beholder kveletaket på Isaksen her, uten at Markus Lex ser det. Ja, du kan kvele med foten nå, vet du, Markus, følg med. Ser du at Daniel en særdeles utspekulert fyr, men burde få opp tempo hvis du skal ha sjans mot Isaksen. Tempo din største styrke, Daniel. Dette ikke pent, altså. Dette ikke pent. Forferdelig klein situasjon for Isaksen her. Karres ut av hjørnet, men ligger på kært over tauen der, og blir kvært igjen altså, av Daniel. Og nå Markus Lex hissig, nå teller han fort her. Han vil ha slutt på det her, men han en clean fight inn I ringen. Og Daniel går ut, men... Bomma, han bare sklei over. Ja, men... Tror du det var planlagt? Ja, du dytter jo Isaksen ned I tauen igjen med den kraften, så det ser ikke ut som det var så godt. Nei, jeg vet ikke, altså... Kampen går I forhøren, mester nå ser ut som... Sen går det noen av de saftige høyrehåndene som Daniel kjent for. Ja, igjen, altså det ikke lov til å slå med knyttet neve, men Daniel Sebastian bryr seg ikke. Han kan altså ikke tape titlen på å bli diskvalifisert her. Så man kan bare vinne en titel på en fair bedømming, altså du skal ha en seier via pin eller knockout. Det går ikke an å tape titlen på å bli enten diskvalifisert eller telt ut av ringen. Det de spesielle reglene som I enhver mesterkamp. Et mesteroppgjør så har mesteren faktisk da denne mesterfordelen. Nå ligger de... Ja, hvis det blir gjort I den kampen her også, så bare tar Daniel med seg belt igjen. Men han kjører 1, 2. Nei. Det var ikke langt unna. Så nærme, ja. Han kan ikke helt tro det selv. Ja, det mer igjen I begge disse gutta. Utveksles det annen hver gang. En støvler I nesten. Og han utskjøtt. Nei, ned I livet inn. Isaksen går ikke for et pin. Ser ikke ut som om mesteren helt vet hvor han enda. Han får sikkert summe seg nå, og finner ut at han I en ny... Neida! Neida! Chokehold, et lovlig chokehold. Dette jo manøveren til Daniel Sebastian. Var det ikke slik han vant denne titelen? Jo, det stemmer. Det tok han, Adrian står på. Var klar Isaksen kom til 2. En gang til så over. Nei, han holder fingeren oppe. Han holder hånda oppe. Det liv I den nå. Men Daniel slipper ikke, og må heller ikke slippe. Nei, det absolutt ikke. Isaksen må komme seg ut eller nå Taiwan før han mister bevisstheten. Og dette grepet begynner å... Nei! Han I strammer til igjen. Da han I tevne. Til som han slipper. Daniel slipper ikke, han tar en annen varsel.
Men det har tatt mye kreft ut av Isaksen, ingen tvil om det, og hvis det verdt å spise en avvarsel for å sikre seieren, så gjør Daniel det altså. Ja, og som sagt så kan han ikke tape titlen dersom han blir diskvalifisert her. Nei, altså bare Isaksen som taper i så fall. Isaksen blir da kåret til vinner, men ikke Norgesmester, og det ikke det utfallet han vil ha. Han prøvde på en springboard elbow der, men ble fanget i luftet av Isaksen og rett ned I en German suplex. Og en pin faktisk. Opp på toppreppet med Daniel Sebastian. Skal vi se en superplex til. Isaksen har kontroll, har svekket Daniel tilstrekkelig. Nei! Daniel skaller fra seg tilbake. Og ned går Isaksen og litt klar til en... Hva kommer nå? Shooting star press, kokkereint, det over. To, nei. Nei, vi har ingen avgjørelse. Ingen avgjørelse der. Daniel skjønner ikke hvordan det ikke kunne være finish. Altså, Daniel har brukt dette movet I alle sine år. Det har satt ut enhver motstander han har møtt. Men Isaksen går på. Det mer igjen. Oh! Finger I øynene. Finger I øynene. Utvisning. Daniel bruker det til avledningsmanøver. Ja, men det riktig Markus Lex, Markus Lex står og diskuterer nå med Hva skjer her? Ja! Nå kjenner jeg endelig rettferdigheten Hva skjer her? Dette ikke dette Nå, Isaksen, nå høyer jeg på deg Kom igjen Daniel kjent for disse her, altså han avleder dommere, og han avleder, han kan alt dette her. Men hva gjør han nå? Han mener selv at han allerede har vunnet denne kampen, ikke behøver å vinne mer. Det var ikke hans feil at Markus Lex ikke var der når han gikk det tre. Det ikke tillatt. Dette høyst ureglementært. Dette går ikke bra. Hva var det her? Det Bjørn og Knoke. Heres. Og se, Alumnian også står der William. Daniel får ikke slippe Nå der Grisli, det Big John Mystisk Roy, HCH HCH, Tommy Gunn Alle imot han, la meg ikke la han slippe så lett unna Sorry kompis, du har ikke gjort mange venner opp igjennom morgenen Oi, ja Alumnene slenger han inn I ringen Og dette har blitt en lumberjack-match Ser det ut til Søndysen, nei han kom til en small package oh. Da trodde vi at det skulle være skikkelig antiklimaks der Men Isaksen har ikke gikk seg Og Alumnian og den eksisterende restauranten Står rundt ringen og passer på at her skal kampen avgjøres I ringen Og ikke ved at han har en stikk av Daniel gir seg ikke med kverninga. Ja, det går rett tilbake igjen. Jeg må nok en gang bare si tusen hjertelig takk til alle wrestlere I Norges Wrestlingforbund, både eksisterende, tidligere og fremtidige. Pendelig slik. Det ser ut som om det Isaksen som har kontrollen akkurat nå. Pinlig posisjon for Daniel Sebastian. Som gjentatte ganger blir slengt inn I puta Publikum helt på Isaksen sin side Til med wrestlere på utsiden heier på Isaksen Daniel har ikke spilt kortene sine spesielt strategisk riktig På å finne seg venner I forbundet Men du blir ikke Norgesmester nødvendigvis av å ha flest venner heller. Curb stomp! Oh!
Nå kommer Sønnesund igjen, tror du? Nei, Saxon Driver. Det var en driver. Og der har vi en pin. Nei! Telt han til tre, telt han Nei, til tre. Det var to, det var bare to trym. Og der det stor diskusjon om dette her. Publikum sikker på tre. Ja, det var Isaksen også, men Markus Lex sikker sin sak. Ja, Markus Lex har siste ordet. Det var bare to. Ja, det var nære. Serie med knær til ansiktet der. Klaus Lein, og igjen så går han rett på hodet. Her har vi ny pin. Åh, Daniel får seg ut. At det mer igjen her nå, det helt utrolig. Denne kampen fortsatt ikke over. Det må jo bare være tidsspørsmål nå. Isaksen har totalt dominert nå siste periode. Men Daniel gir alt. Der treffer han på springboard elbåen. Og en munnfall som treffer også. Nei, skal Isaksen vi se. Har skulderen i bakken. Det går. Oh, nei, det ble ikke mer enn to. Og Daniel må finne på noe nytt. Hold tempo, Daniel. En del i ti. Skal vi se en ny shooting star press. To på en kamp. Som sagt, Daniel har gjort dette før og avsluttet mang en av personene du ser rundt ringen her. Da det over, tror jeg, hvis jeg treffer på den. Han bruker litt for lang tid. Han hopper. Å, bombe! Isaksen flytter seg. Og oppe. Kjendisern! Ja, da traff han. Daniel er i matta. Og det en ny Norgesmester! Det over. Vi har en vinner. Og vi har en ny Norgesmester. Og han heter Erik Isaksen. Oi, oi, oi. Det var en lang og hard kamp. Daniel, tusen hjertelig takk for tiden du har vært Norgesmester for oss. Men den epoken over. Vi skriver også for tredje gang Norgesmester Erik Isaksen fra Lillestrøm.